shoe off. Kannst du es dann, ne? Bare tre, hva? Og se i moment, se hvor han stander bakom. Det ser du kjempe på henne. Jeg prøver ikke å si det. Jeg kjører ham ikke. Nå holder han pumpet inn. Nå gikk han snabbest i går. Det er ofte så at de stender precis med huvudet bakom et tre, du. Nå følger vi med Alexander. Stannar med huvudet bakom ett träd också.